Yes, Marius. Ny kamp i Postnordligaen i morgen mot gamle kjente oppe i Stjørdal. Var det yes. Riktig uttale? Ja, det var ganske bra faktisk. Så blir det da? Nei, det blir artig å komme tilbake til gamle trakter og veldig gira på å slå gamle klubben. Det blir artig. Vi møter vel et høytflyvende Stjørdalsblink-lag som slo ut selveste Rosenborg i cupen forrige runde. Ja. Og all kreds til dem som slo ut Rosenborg, men vi skal få dem på føtteren igjen og godt blant opp å gjøre, så skal vi bite fra oss oppe i Stjørdal her, så ta med oss 3 poeng. Det er vel ikke noe mindre selvtillit i den gruppa her om dagen etter vi gruste Seid forrige uke? Nei da, så det er 2 lag med selvtillit, tror jeg, som skal by på mye god fotball og offensiv fotball, ikke minst, så det blir artig. Sånn her med beina om dagen, det går slag i slag her nå. Det er cupkamp her på Ajax Arena på onsdag allerede mot HamKam. Ja. Er det seige bein? Nei, men overraskende bra faktisk. Det er jo det her vi liker å holde på med, å spille kamper og merke at det er veldig god stemning i gruppa. Da glemmer man at man har litt, at man kjenner litt i beina. Bra. Yes. Da hopper vi på et godt resultat i Trøndelag i morgen, så blir det mer moro her på onsdag allerede. Det blir det. God tur i morgen. Jo, takk for det.